Altså, jeg fikk jo sjokk selv når jeg etter hvert begynte å sjekke hva fotballsko koster etter at jeg sluttet å spille fotball. Vi må gjøre alt vi kan for at det skal være billigst mulig. Og akkurat det skal Jan-Åge Fjørtoft gjøre denne helga. 54-åringen arrangerer nemlig gratis fotballskole i heimbygda Gursken. De frivillige i Norge er de som holder mye av aktivitetene i gang. Så er ikke det lett å finne ut hvordan vi skal gjøre det så mye billigere. Men en ting kan vi i hvert fall gjøre, at vi må få ned det hysteriet rundt utstyr. Spesielt i Østlandsområdet så er det et stort problem med at det er turneringer, det er alt for mange turneringer kanskje. Og så er det dyre treningsleirer og så videre. Vi må i hvert fall prøve å tilpasse aktiviteten slik at aktiviteten blir det viktigste. Og nå håper Fjørtoft at hans kostnadsfrie fotballskole kan motivere andre til å følge etter. Her må vi bestrebe oss big time alle for hvordan vi skal få ned kostnadene. Og så er ikke det lett, fordi at det koster å drive idrettslag. Det er basert veldig mye på frivillighet. Det er basert ofte på at andre voksne skal ta seg fri, skal bruke sin fritid på våre barn. Så det er ikke noe sånn quick fix på noe av dette her. Men vi kan i alle fall gjøre det vi kan for å få det til, og kanskje et sånt lite tiltak kan i alle fall være inspirerende for andre lignende arrangement.